I dag skal jeg og Odin intervjue hverandre om bøkene våre, og da skal jeg begynne med å intervjue Odin. Og jeg har jo lest Ragnarok-serien, synes den superkul, og veldig mye action, veldig mye spenning, det liker jeg veldig godt. Og så selvfølgelig så handler den om vikinger og nordmytologi, og da jo navnet på den nyeste boka di Tordenguden, og hvem er egentlig Tordenguden? Er det Thor? Nei, det er det faktisk ikke. Det er ikke Thor, det er lillebroren hans, Vidar. Det er en gud som ikke så veldig mange har hørt om. Så ja, Tordenguden heter Vidar. Det gleder meg til å lese om, det visste jeg ikke. Og så er det jo andre guder med i boka også, som for eksempel Loke. Ja. Det er mange som liker å kalle han for en kråke. Ja, for det er den kråka. Nei, det er faktisk, han er egentlig en ravn, men du vet hva, bare fortsett å kalle han for en kråke, du, fordi vi liker å erte Loke. Selvfølgelig. Ja, han er veldig stolt av det å være ravn, men ja. Så alle ubbe og tyre og sånt, de liker å erte han og kalle han på kråke. Så det er bare å fortsette å gjøre det, Sara. Da skal jeg fortsette å gjøre det. Og så har jeg jo smygtittet litt i den nye boka mi. Og jeg så at du er veldig glad i å tegne geiteboken. Ja, det er en av favorittingene mine å tegne. Jeg synes det er så gøy. Ja, de ser veldig kule ut. Hvem er det sine geiter egentlig? Det er Tordenguden sine. Begge to, faktisk. Han har to stykk? Han har to stykk, ja. Mm. Men det høres veldig spennende ut, og da lurer jeg på, hva er det du holder på med nå? Holder du på med neste Ragnarok-bok? Jeg holder på med flere bøker, og blant annet av neste Ragnarok-bok. Så det blir da bok 4 i serien, og det blir enda mer action i den boka. Det blir masse spenning, så den gleder meg veldig mye til å tegne og skrive. Så spennende. Det gleder jeg meg til. Ok, Sara. Så dette er jo din første bok som du noen gang har laget, og det er jo både en grøsser og en fantasy. Ja. Er det noe spesielt som skjer i boka som gjør den litt skummel? Ja, Mia går ut i skogen, som hun tror hun kjenner veldig, veldig godt. Mm. Og der oppdager hun plutselig et skjern som aldri har vært der før. Mm. Og det kan jo kanskje være litt skummelt da. Så ekkelt. Ja. Men du sa jo at det også var en fantasybok. Hva er det som gjør det til en fantasybok? Vel, det er jo kanskje litt magiske ting som skjer da. Og Mia har jo et smykke. En rosa krystall, som kanskje er litt magisk, men det kan jeg ikke si så mye om. Ja, ok. Oi. Ja, vi må holde kortene tett i brystet her. Jeg tittet litt i den, og i sted så jeg at det er en annen karakter som Mia snakker ganske mye med. Kan du si hvem det er? Det er søsteren til Mia, som heter Hanna. Mm-hmm. Og det er den karakteren som Mia må dra ut i verden for å redde, da. Så Mia må dra ut fordi hun har mistet søsteren sin, og finne Hanna tilbake. Ja, ikke sant. Ja, men du, nå gleder jeg meg skikkelig mye til bok 2. Du har vel begynt på den, har du ikke det? Jeg er veldig, veldig godt i gang med bok 2. Jeg tror det kommer til å bli enda mer spenning, enda mer grøss og enda mer skumle ting, forhåpentligvis. Å, herlighet. Ja, jeg gleder meg. Nå har jeg og Sara intervjuet hverandre og blitt bedre kjent med de nye bøkene våre. Og det som vi har gjort er at vi har laget en quiz som dere kan, så kan dere teste hvor mye dere kan da, om bøkene våre. Og også husk på tegnekonkurransen, som har frist i dag på torsdag.